Klokken er 9, så jeg vil egentlig bare ta oss og si god morgen alle sammen, og velkommen til vårt første norske ordentlige webinar. Jeg heter Camilla og jobber i Anti Norge. Før jeg gir ordet videre til dagens foredragsholder og vår egen antiveileder, Pascal, så tenkte jeg også bare gi litt praktisk informasjon og så en liten introduksjon av Anti og hvem vi er. Som dere sikkert har merka, alle sammen som jeg logger på nå, så er dere muta. Og det er fordi at vi tar opp webinaret så alle kan få mulighet til å få det tilsendt i ettertid. Så igjen, har dere spørsmål eller noe dere lurer på under webinaret, så skriv i chatten. Vi samler det opp og stiller så mange vi rekker på slutten. Vi ønsker jo å overholde tiden, så vi skal ikke gå over 9.30. Men for dere som ikke kjenner til Anti, så er vi en digital tjeneste som tilbyr psykologisk støtte gjennom samtaler. Målet vårt er å hjelpe så mange som mulig å forebygge at utfordringer og hverdagsproblemer ikke eskalerer og blir altfor store. Men vi skal ikke snakke om Anti i dag. Jeg tenkte faktisk å gi ordet over til Pascal, så hun kan få snakke litt om julen og stresset det medfører seg. Varmt velkommen til deg, Pascal. Tusen takk, Camilla. Skal vi se. Jeg skal begynne med å dele skjermen min med dere, sånn at dere kan se på presentasjonen min. Sånn. Så hvordan bli en mester på å håndtere julens stress? Det er temaet vårt i dag. Og jeg skal begynne med å presentere meg kort. Jeg skal prøve. Skulle prøve å fjerne min Zoom-bilde, men det får jeg ikke til, så ok. Så jeg heter Pascal Cotenceau. Jeg er gestaltterapeut, og jeg har fokus på bl.a. høysensitivitet og evnerikhet i min praksis. Og jeg har vært hos Anti siden høsten 2020, så 2 år nå. Og koser meg veldig. Jeg liker veldig å jobbe for Anti og støtte bedrifter og deres ansatte. Og kort om meg ellers, så jeg har vært lærer tidligere. Jeg er også mor til en 15-åring. Det er ikke bare bare, men det går seg til. Jeg har fransk bakgrunn, og nå bor jeg i Arendal. Jeg har faktisk bodd i Arendal i 10 år nå. Så det var litt om meg. Dagens program. Først, vi begynner med å se kort hva stress er. Og så skal vi snakke om den fysiske belastningen i julen. Vi skal snakke om den emosjonelle belastningen i julen, den mentale belastningen i julen, essensen av jul, viktig å koble seg til det også, og til slutt så blir det noen minutter til spørsmål og eventuelt kommentarer som dere har lagt til i chatten hvis dere ønsker. Men først, hva er stress? Det er viktig å vite at stress er faktisk en subjektiv opplevelse, så det du opplever som stress, vil ikke nødvendigvis alle andre oppleve som stress også. Så er det også viktig å vite at en riktig type stress kan være viktig og kan være nyttig for oss mennesker, blant annet for å utvikle oss. Men det er forskjellige typer stress, og en type stress påvirker oss på en negativ måte som gjør at det kan ha alvorlige konsekvenser, vi kan si det, eller i hvert fall vanskelige konsekvenser for oss. Det som skaper stress, det er ofte følelser. Altså det dukker opp noen følelser i oss, og vi tolker disse følelsene på en bestemt måte. Og deretter så reagerer vi på disse følelser og disse tolkninger. Og atferden vår kan øke følelsene. Så hvis vi føler oss urolig, for eksempel, så kan vi ha en tanke om at den uroen er skapt av det og det og det, og at den uroen ikke er greit. Og da prøver vi å unngå uroen igjen senere ved å reagere på en bestemt måte. Og den reaksjonen i seg selv kan også øke følelsen av uro enda mer. Og sånn skapes stress. Det blir en slags snøballeffekt på en måte. Stress kan være både bra og eller dårlig. Og som jeg sa i stad, så det handler om hvordan vi håndterer stresset egentlig. Når vi først får en stressreaksjon, og det er noe som stresser oss, så kan det faktisk hjelpe oss til å prestere bedre. Det kan hjelpe oss til å pushe litt våre komfortsoner,
og utforske mer og være mer kreative. Men det skjer om igjen hvis vi får nok restitusjonstid. Det vil si at hvis vi har vært utsatt for en stressfull reaksjon, og vi får tid til å hvile, til å slappe av etter den stressreaksjonen, da kan det føre til utvikling og til mer kreativitet og så videre. Men hvis vi ikke får tid til å slappe av etter den stressreaksjonen, da kan det føre til kronisk stress, særlig hvis det skjer over en veldig lang periode og mange stressmomenter en etter hverandre. Og det kan føre til utbrenthet. Så den første type stress er jo nyttig, for eksempel i en arbeidssammenheng eller hjem også. Det kan være jo alltid fint å være kreativ og utvikle seg. Men den andre type stress kan føre til alvorlige konsekvenser, både for kroppen og for vår mental helse. Så den er helst å unngå. Og der ser du at stikkordet er restitusjon faktisk, og det er også det vi skal snakke om senere. Hvordan vi slapper av, hvordan vi hviler imellom stressmomentene for å prøve å få ned adrenalinnivået og stressnivået i kroppen. Hva belaster oss? Det er tre typer ting som belaster oss. Det er en fysisk belastning, mental belastning og emosjonell belastning. Det vil si at kroppen vår kan kjenne på stresssymptomer. For eksempel søvnmangel, hvis vi spiser dårlig, hvis vi har en ujevn livsrytme. Men tankene våre kan bli belastet. For eksempel på jobb, i relasjoner eller når vi går gjennom livskriser. Men også når vi går gjennom litt usedvanlige tider, sånn som juletiden kan være, for eksempel. Og så er det den emosjonelle belastning, det vil si når vi har det vanskelig for å håndtere våre følelser, og det skjer oftest når vi opplever negative følelser, som for eksempel selvkritikk, eller sorg, eller nag. Det kan også være sinne, og så videre. Så alt dette bidrar til å skape en stressfølelse i oss. Så la oss starte med å snakke om den fysiske belastningen i julen. Det er kanskje ikke noe som vi tenker så veldig ofte på. Men det som kjennetegner for meg den fysiske belastningen i julen, det er overflod. Det er overflod av veldig mye, ikke sant? Det blir en slags ekkokammer av veldig mange ting i julperioden. Og nå snakker jeg både om førjulstiden, men også juletiden og romjulen. Så det første som er belastende for kroppen vår, det er mørketida. Vi er inne i den mørkeste tiden i året. I tillegg til det så har det vært en liten stund siden de fleste av oss har hatt ferie. Sommerferie er ganske langt tilbake. Ikke alle har hatt høstferie. Så kroppen vår er ganske sliten allerede nå. Og den mørke tiden med lite dagslys bidrar til at vi har økt behov for søvn. Vi har mindre energi generelt sett, og kroppen sliter litt mer. Så sommeren føles langt unna. Vi også har et økt forbruk av alkohol i julen, eller i førjulstida og i romjulen. Kostholdet vårt blir endret også, fordi vi spiser mat som er mer rik i fett. Vi spiser mat som er mer rik i sukker. Så det er også en belastning for kroppen vår, for fordøyelsen. Rett og slett, det blir mye, kroppen må gå gjennom mye for å klare å prosessere alt dette, også all den maten vi spiser og all den alkoholen som vi bruker, som vi drikker og sånn. Og så er det ofte en overveldelse av sanseinntrykk, så hvis du er en person som er litt høysensitiv, og særlig til lyder eller lukter eller lys, så kan faktisk juleperioden være litt overveldende i form av stimuli, og det kan gjøre deg mer sliten enn ellers. Og det kan bety at du trenger å ta litt mer pauser fra alt det som har med jul å gjøre, julemusikk eller sant, å gå i butikker, vi hører julemusikk overalt, det blir masse sanseinntrykk i form av julelys og så videre. Og mange flere mennesker i butikkene også, ikke minst, som mer støy generelt sett. Og det er også en påkjenning på kroppen som vi har ofte lært oss å ignorere i vår samfunn, men det kan være faktisk en fin ting å legge merke til hvordan det faktisk påvirker oss, i hvilken grad.
Og så det ofte en overflod av forskjellige juleaktiviteter, særlig hvis du har barn. Så det mange, det julefrokoster, det juleforestillinger, det julebord også for oss voksne, mange forskjellige juleavslutninger og så videre. Det kan også være en fysisk belastning, at vi må være mange steder, vi må være til stede, altså kroppen vår må rett og slett ute mer i den perioden, fordi det skjer mye, mange flere ting relatert med jul. Og for noen så innebærer jul at man skal reise, og så noen ganger reise til andre land eller andre kanter av landet. Og det også en påkjenning for kroppen. Ofte, siden vi har ikke hatt ferie siden sommeren, så har kroppen et behov for å slappe av, rett og slett, og bare legge seg ned på sofaen en stund og hvile. Og i stedet for det, så det reise som vi skal på, som krever at vi finner energi, henter energi, mobiliserer for å kunne tåle ofte en lang reise i forskjellige omgivelser og omstendigheter for å kunne komme fram og komme tilbake. Så alt dette bidrar til at kroppen får seg en ganske sterk påkjenning i juletid. Så hvordan prøve å restituere seg i den tiden? Det første som det som hovedgreia her for meg, det å holde fast på rutinene. Så sjekk kostholdet ditt, prøv å holde ditt vanlige kosthold med masse grønnsaker og god drikke og frukt, og litt sånn balansert kosthold så godt som mulig. Pass på søvnen din, sjekk på at du sover riktig så godt som mulig når du har mulighet til det, og fortsett å holde deg i fysisk aktivitet. Beveg deg, gå, prøv å holde ut med treningen, ikke la det gå i vasken fordi det skjer masse andre ting. Så holde fast på rutinene. Den emosjonelle belastningen i julen er ofte noe som kanskje vi legger mer merke til, for det snakkes ganske ofte om det. Det er ofte, jul er ofte en tid der det skal være koselig, og vi skal oppleve mye glede, men ikke alle opplever det. Jul er ikke en koselig og gledelig tid for alle sammen, og det er viktig å legge merke til det. Eller i hvert fall, det er viktig at du skal være obs på hva gjør jul med deg. Jul fremmer ofte, eller retter ofte lys på konfliktfylte relasjoner. Hvis vi ikke har det bra med vår nærmeste familie, for eksempel, så blir det veldig tydelig og veldig synlig i julen, og det kan skape utfordringer, ikke sant? Og det er viktig å være obs på det. Jul kan også være en tid der man føler seg utilstrekkelig. Man føler at man gjør ikke godt nok, ikke klarer alt det man burde klare, ikke lager julematen like godt som svigermor eller bestemor pleide å gjøre, ikke har klart å pynte huset like mye, ikke, huset er ikke ryddig nok, og så videre. Det er mye press på oss på å få jul til å bli ordentlig jul. Det er også en tid der man kan føle seg utenfor, særlig hvis man ikke har nærme mennesker å feire jul med, for eksempel, eller hvis man er syk, eller hvis man sliter med et eller annet, med depresjon, eller ikke sant. Jul er gjerne en tid der alle vil helst samles, komme sammen, og for de som ikke har det fellesskapet eller den tilhørighetsfølelsen, så kan det være en sterk emosjonell tid å være i, som kan også igjen lage et slags ekkokammer for vanskelige følelser i oss. Ensomhet er også en tøff følelse i julen, som også blir veldig forsterket for mange, nettopp på grunn av den forventning om at det skal være et tid basert på fellesskap og med mye fokus på fellesskap. Fattigdom er også en følelse eller et tema som dukker opp i julen, fordi det er ofte mye press. Det er ofte mye press på det økonomiske, at man skal kjøpe gaver, at man skal kjøpe mat og så videre, og ikke alle har råd til det. Og særlig i år, der prisene generelt sett har økt ganske mye, strømprisen har økt ganske mye, da opplever mange at det er
enda vanskeligere å få det til økonomisk i julen i år, og det kan skape veldig mange tunge følelser. Traumer og dårlige minner knyttet til jul er det også mange som opplever, og det er viktig å være bevisst på det. Hvis det skjer med deg, hva er det som skjer med deg? Og det å være tett kontakt med mennesker i flere dager, det kan også være veldig utfordrende. Så hvis du opplever en emosjonell belastning, så er det viktig å begynne med å være din egen beste venn så godt du kan. Og jeg vet at dette er veldig vanskelig for mange, for når vi har det vondt, så er det vanskelig å være raus med seg selv på en måte. Men det å drive med mindfulness og med pusteøvelser, meditasjon, den type ting, det kan hjelpe til å være mer i kontakt med seg selv og kanskje lettere ta imot de negative følelser i oss. Og så sett ord på dine følelser. Se hva er det som skjer med deg. Se om du kan dele disse følelsene med noen. Kanskje det er viktig å be om hjelp. Enten av en venn eller av noen som kan lytte til deg, en terapeut, fastlegen eller noe. Så hvis du sliter, så finn noen som du kan snakke med. Og hvis du ser at andre sliter, hva kan du gjøre for å støtte dem i dette? La oss nå snakke om den mentale belastningen i julen. Jeg kaller den mentale belastningen i julen perfeksjonismen. For det er ofte det som kjennetegner tankene våre rundt julen. Alt må være perfekt. Alt må være på plass. Alt må kunne måle seg til våre høye forventninger og våre høye krav i forhold til jul. Noe som opptar mye av tankene våre i julen, det er overlapping av aktiviteter. Eller, det opptar ikke så veldig mye, men det skaper stress i julen. Overlapping av aktiviteter. Det vil si, når du har en aktivitet, la oss si at du har for eksempel en juleavslutning på skolen som begynner på et bestemt tidspunkt, og så har du en annen aktivitet som starter før juleavslutningen er ferdig, sånn at du rekker ikke å være ferdig på juleavslutningen før du må gå til den andre aktiviteten, og så kommer du for sent til den andre aktiviteten, og så videre. Dette bidrar til enormt mye stress. Og særlig i juletiden, når det er mange, mange flere aktiviteter som kommer inn i bildet og i kalenderen vår. Så det er viktig å være obs på det. Vi skal snakke om det litt etterpå. Så jul skaper mer logistikk i oss, mer behov for å organisere logistikk, mer press hjemme. Det er flere ting som må passes på. Riktig klær til juleavslutninger, riktig utstyr, riktig pynt, mat og så videre. Og så er det ofte slik at i julen så er det en person som har ansvaret for å organisere noe, og den personen får hele belastningen på seg. Og det kan være veldig tungt og vanskelig mentalt å holde ut i dette. Og det kan skape mye press. Og det er kanskje viktig å være klar over det. Hvem er det som har den rollen i din familie? Er det noen som har den rollen? Er det deg? Hvis det er deg, hvordan kan du støtte deg selv i det? Hvis det er andre, kan du støtte den personen? Kanskje kan dere dele litt mer på oppgaver, for eksempel. Julehandel er også en mental belastning. Vi må tenke på gavene, vi må tenke på hvilke gaver folk skal like, hvor vi skal kjøpe i tide. Kanskje vi må også tenke på å sende gavene av gårde hvis de skal sendes til andre kanter av landet eller til andre land osv. Det opptar mye av, jeg vil si det lager mye støy i hjernen vår generelt sett. Og det er vi ikke alltid klar over. Og så er det det økonomiske presset som vi snakket om i stad, som også skaper en del støy i hjernen vår, som er gjerne her i bakgrunnen, og som alltid på en måte skaper noen tanker, bevisst eller ubevisst, i oss. Så mange tanker relatert til hvordan få dette til ordentlig, hvordan få dette til riktig, under juletiden, og det skaper mye stress og mye press på oss. Igjen så handler det for meg om å først være bevisst på at det er det som skjer. Så legg merke til det hos deg. Det er første steget mot å
håndtere det stresset. Senk forventningene dine, det er løsningen. Ta vare på dine behov. Deleger hvis du kan. Og planlegg annerledes. Så ta vare på dine behov. Spør deg selv regelmessig. Hva trenger jeg nå? Trenger jeg å hvile? Ok, kan jeg ta 5 minutter på sofaen? Kan jeg gå ut en tur? Hva kan hjelpe meg å hvile? Delegere hvis du er den som har hovedansvaret i den juletiden. Hvordan kan du be om hjelp? Hvordan kan du be om støtte? Partneren din, familien din og så videre. Og planlegge annerledes, det skal vi se litt nærmere på nå. Du kan bruke det som heter Eisenhower-matrisen, som kan hjelpe deg å sortere i arbeidsoppgavene, eller i listene dine, hvis du er et menneske som liker veldig godt lister. Det kan fort være veldig overveldende å ha for mange ting på lister, og ha for mange lister, og for lange lister. Og det kan gi oss en nederlagsfølelse som er ubehagelig. Så hvis du ønsker å oppleve mer mestring i forhold til listene dine, og ikke ha en stadig følelse av at det kommer og strømmer flere ting på listene dine enn det du rekker å gjøre, da kan Eisenhower-matrisen være et godt verktøy for deg. Og jeg anbefaler deg i hovedfirkanta, som er akutt og viktig, og som er firkanta du skal jobbe med nå i dag, jeg anbefaler deg å ha maks 3-4 ting. Det er bedre å få unna en liste av 3-4 ting for å få oppleve mestringsfølelse, og flytte flere ting på listen senere hvis du har mer tid og hvis du rekker å gjøre mer. Det er bedre det enn å... Nei, unnskyld, det var bare min klokke som ringer meg for å minne om tiden. Så det er bedre å ha færre ting på lista og øke og legge til nye ting når du er ferdig med de. Det gir mer mestringsfølelse enn å legge 10 ting på listen og klare bare 4 av dem. Det gir nederlagsfølelse. Så tenk på det. Færre ting på lista gir mer mestringsfølelse. Og mindre stress. Mestringsfølelse er det som også motvirker stressfølelsen. Essensen er jul, siste delen, men vi har jo alltid gjort det sånn. Jul er en veldig tradisjonsrik tid som handler om å gjøre det samme som vi har gjort før, mer eller mindre på samme måte med de samme menneskene og så videre. Men det er ikke alltid det som hjelper oss for å motvirke stress. For ofte dette er veldig stressfullt, og det setter høye krav til oss. Så jeg har lyst til å invitere deg til å tenke litt på dine verdier, og hvordan de gjenspeiler seg i måten du feirer jul på. Hva er det som er viktig for deg egentlig med jul? Og her er en liste over noen få verdier, ikke mange, det finnes egentlig mange flere enn det. Så bruk noen sekunder nå på å se på disse kjerneverdier. Hva er det? Hvilke verdier kan du gjenkjenne deg i? Se om du kan velge 2-3 stykker nå. Og så bruk noen sekunder på å se hvordan gjenspeiler disse verdiene seg i din måte å møte den juletiden på nå i år. Kan disse verdiene hjelpe deg å gjøre noen små endringer? Hvis raushet er en viktig verdi for deg, hvordan kan du være mer raus mot deg selv? Hvis enkelthet er en viktig verdi for deg, hvordan kan du bringe mer enkelthet i måten du forbereder deg til jul på nå i dag? Ikke sant? Se hvordan dine verdier kan hjelpe deg å ha en annen fokus på jul, og kanskje en fokus som er mer sivilvennlig, eller som kan hjelpe deg å redusere stressfølelsen. For å oppsummere, jul påvirker alle deler av oss, og vi legger ofte ikke merke til det før i etterkant, ikke sant? Men jul påvirker vår kropp, våre tanker og våre følelser. Enten de er klar over det når det skjer, eller ikke. Og det er viktig å være klar over det for å kunne begynne å gjøre med julestresset. Bevissthet på det hjelper oss å gjøre gode tiltak. Det er første punkt. Observering. Bevissthet på det som skjer med oss, på stressfølelsene.
Og det å komme tilbake til essensen av jul kan også bidra til å redusere stressnivået. Det å koble deg igjen på det som er viktigst for deg i forhold til juletiden, kan hjelpe deg å på en måte strippe jul og din julefeiring til essensen av det, og fjerne alt det overflodige, alt det som kanskje ikke er så viktig for deg, og som skaper mer stress, og hjelpe deg til å feire jul på en måte som er kanskje mer i samsvar med det som er viktig for deg. Det var nok det for i dag. Nå har vi noen minutter igjen til spørsmål og kommentarer. Hvis dere lurer på noe, eller hvis dere har lyst til å legge noe kommentar i forhold til det jeg sa. Dere finner også noen referanser her på slutten av presentasjonen. Så ønsker jeg dere masse en god jul. Tusen takk, Pascal, og for et innholdsrikt webinar. Jeg har fått en kommentar faktisk, jeg tenkte jeg kunne dele, det kan enda det flere som føler på det samme, men at den Eisenhower-matrisen virker som at det kan være en utrolig fin måte å håndtere den gode gammeldagse to-do-listen, så den var en tommel opp fra noen som delte der, veldig bra. Yes. I tillegg så et spørsmål, det ikke sikkert du kan svare på dette her, men det noen som skriver om du har noen måter å hjelpe til med delegeringer på, for de synes at det veldig utfordrende å liksom delegere, og ikke fordi at ikke de har lyst til å gi fra seg oppgavene, men rett og slett fordi at det vanskelig av og til i jul. Alle liksom så stresset, og så tror jeg at kanskje noen tenker at jeg skal holde hodet litt ekstra kaldt. Men jeg vet ikke, har du noen gode tips? Jeg vet ikke om jeg har noen gode tips sånn sett, men det jeg kan minne dere om, det at ofte når vi har det vanskelig for å delegere, det fordi vi opptatt av andre mennesker sine følelser, og hvordan de kommer til å reagere hvis vi ber om hjelp, hvis vi ber om støtte, hvis vi ber dem om å gjøre ting. Vi kanskje litt redd for hva de vil gjøre med dem, og hva de vil gjøre med oss hvis vi blir avvist, eller hvis vi får høre et nei. Og det kan være viktig å være litt obs på det. Hva det som gjør at det vanskelig for meg å be om hjelp, å delegere, og be om å si til noen, ja, men kan ikke du gjøre det nå, ikke sant? Hvorfor det vanskelig for meg? Det vanskelig for meg fordi jeg redd for å bli avvist? Eller det vanskelig for noen andre grunner? Og når vi begynner å sette fingeren på det, så kan det være litt lettere å finne ut av, ok, hvordan skal jeg allikevel gjøre det? Og så være litt bevisst på dine grenser. Hva det du trenger? Det også å bli i kontakt med sine behov, altså være obs på hva jeg trenger, det kan hjelpe også å delegere. Og husk at alle har følelser. Vi kan ikke ha kontroll over hvordan andre reagerer på det vi sier. I hvert fall vi har bare en viss kontroll, men vi kan ikke ha kontroll over andres følelsesmessige reaksjoner. Sånn er det. Noen ganger så kan det hende at andre vil ikke like det vi sier, eller vil ikke like det vi ber om. Og vi må lære oss at det ok at andre opplever negative følelser som følge av det vi spør også. Veldig bra. Tusen takk for det. Men jeg tenkte å si tusen takk til alle som har deltatt, og ikke minst deg, Pascal, for at du har holdt et utrolig fint webinar, som kanskje, og forhåpentligvis har gitt alle litt mer og bedre forutsetninger for å takle den stressende førjulstiden, men også ikke minst alle gledene og heller nyte de og glemme stresset. Så tusen takk til alle som har deltatt i dag, og så ønsker jeg dere en fin førjulstid. Ha det bra. God jul til alle sammen. God jul.